Hallo folkens, og hjertelig velkommen til utfordringsvideo nummer 1. Jeg har ikke funnet på noe konkret navn til serien, men det kommer. Så i dag skal jeg gjøre noen challenger, og nummer 1 det blir Cinnamon Challenge. Yes, jeg er litt treg på den, men nå skal den komme. Jeg har ikke gjort den enda, men jeg har en stor skje og litt kanel, skal vi se. Jeg kommer til å bli artig. Jeg har egentlig ikke noe backup her nå, så jeg er glad i kanel, men hvor godt det her blir, det vet jeg ikke. Kom igjen. Det var ikke lett å helle med en hånd, eller jeg bruker jo ikke to hender vanligvis, men jeg sørla på gulvet. Ok, nå har jeg fått ut det jeg har klart å få ut av denne kanelboksen. Du syns jo ikke engang på kamera. Det er det jeg har fått ut. Så nå, jeg vet ikke hvordan det kommer til å gå. Jeg har en søppeldunk her i tilfelle. Det her blir interessant. Nå er jo ikke alt samla på et Jeg helte ikke ut, altså. Det er ikke alt samla på en kant her heller, så det blir kanskje litt vanskelig å få alt inn i kjeften på en gang, men ja, vi får prøve. Så takk for utfordringa, hvem nå enn det var. Det er sterkt. Det er sterkt på tunga. Det er tørt. Syns egentlig det var sterkt, det. Det gikk jo ikke an å svelge de greiene der. Det ble jo sånn der svær røre i kjeften. Det smaka ikke så ille, da, men det ble veldig rar smak når det var så mye samla på et sted, så greit, da har jeg endelig gjort den challengen. Neste challenge er å ha en twerk-off, og så klart kan jeg det. Den neste challengen jeg har fått, den innebærer å drikke Red Bull og melk sammen, men de hadde ikke Red Bull på Rema, så det ble en burn. Det var det nærmeste jeg kom. Og så har vi melk, så jeg skal blande det nå. Klistremerke. Æsj. Den ble helt sånn blåhvit, og så er det Den ble liksom så vannete. Den er ikke sånn tjukk som melka. Det lukter burn. Det var en ekkel smak. Æsj. Men jeg tar litt til. Fy fader. Æsj. Ikke sløs bort Red Bullen deres med å blande med melk. Fy fader. Æsj. Neste challenge er å ringe til mamma og si at jeg er gravid. Eller at jeg skal føde et barn. Skal jeg gjøre det nå? Hun er nede, men hun hører ikke det her, vet du. Skal vi se. Hallo? Hallo? Hun la på. Nei, rejected. Hallo? Jeg skal føde et barn. What? Ja. Skal du føde et barn? Ja. Ja vel? Går det greit, liksom? Ja, du må jo planlegge å gjøre det litt skikkelig, da. Ja. Det ordner jeg, vet du. Det er ikke noe problem. Ja. Men det er ikke noe problem for deg, det. Problem for meg at du skal føde et barn? Ja. Hvorfor skal det være et problem for meg? Jeg vet ikke, jeg. Nei, det er ikke noe problem for meg. Det er bare å gjøre det ordentlig. Ja, men den er grei. Jeg blir litt ordentlig støtt, holdt jeg på å si. Ikke sånn tulle greier, holdt jeg på å si. Ja, men Men jeg må filme, jeg nå. Jeg har ikke tid til det her. Ha det. Hun trodde jeg mente at jeg skulle lage en sånn utfordring at jeg skulle føde et barn. Er det mulig?
Mamma, hvis du ser den videoen her, jeg skal ikke føde et barn. Æsj, æsj, æsj. Ok, så det var det for første episode av Utfordringene. Det ble ikke en utrolig bra episode, jeg vet det. Det kommer til å bli bedre, dette ble ikke så veldig godt planlagt og sånn, men jeg gjorde et par challenger, og det kommer bedre og flere challenger etter hvert. Det er bare at jeg fikk ikke vært ute og filmet for eksempel med McDonald's, og det er en utfordring der jeg skulle gå på Eplehuset. Alle de utfordringene her skal jeg gjøre, men de kommer senere, så kjør på, kommenter deres utfordringer nedenfor i beskrivelsen her, så kanskje utfordringen din kommer i neste episode. Jeg håper du likte videoen. Trykk liker, abonner, så snakkes vi. Ha det bra!